lumper med smak. Ja. Hei Astrid, det Pål Passepartout fra Kulturetaten I Oslo. Ja. Kjører du en hvit Audi stasjonsvogn? Ja. Og så har du vært så uheldig å rygge inn I en snøhaug oppe I Sogndal nå før helgen. Ja, det var jeg. Ja, vi har hatt et svare sted med å finne frem til deg, for vi har sett på noe videoovervåking fra deg, en rødleggeforretning ved siden av deg. Ja, har jeg ødelagt noe? Ja, det kan man trygt si. Du skjønner, den snøhaugen en del av et kunstprosjekt. Jaha. Jeg vet ikke om du har hørt om den kjente kunstneren Paul Waters. Nei. Han har en utstilling som heter Aggregattilstander her I Oslo, hvor han jobber jo da med damp, vann og snø og is. Og har stått ganske lenge og jobbet med utformingen av nettopp den snøhaugen som du har rigget inn I ved den parkeringsplassen der. Ja, altså, jeg ikke akkurat den beste sjåfør. Nei. Da var det et uheld, altså. Det var ikke... Jeg tog ikke den klumpen, og så fugget de selv rett inn I den. Det jo sånn som kan skje, men det uheldige jo at dette her jo et kunstverk, da, en kjent kunstner. Mm. Og dermed så det plutselig en veldig høy prislapp på et stykke performancekunst som dette. Jaha. Oslo kommune har jo betalt 450 000 kroner for den haugen der. Ja. Ja. Den skulle fraktes til rådhusplassen her og stå I 14 dager, og nå den ødelagt. Mm. Hadde jeg visst det, så hadde jeg selvsagt ringt og sagt ifra og beklaget meg. Men jeg trodde bare at det var en vanlig isklump. Jeg så ikke noe. Nei, dette alt annet enn en vanlig isklump. Mm. Dette kunst I verdensklasse. Ja, men unnskyld meg, da burde du kanskje hatt noe gjere eller et eller annet rundt den. For jeg så ikke at det var et kunstverk eller noe. Jeg så bare at det var en isklump. Det kan du si, men samtidig, hvis du hadde rygget inn I en annen bil, så ville du vel ikke forlangt at det skulle stå et gjere rundt den? Nei, men nå var ikke det noe bil jeg kjørte I heller. Nei. Så for å skjære igjennom det vi har diskutert med kunstneren hvordan kan vi eventuelt løse det? Han veldig, veldig fortvilet. Ja. Han har jobbet lenge med å få akkurat den utformingen han ønsket da, og stått og sprøytet med vann og sånt. Og nå kom jo ikke den til å se ut sånn som han hadde jobbet den frem. Nei, for også meg. Da må jeg bare beklage. Det har jeg faktisk ikke sett. Nei. Hva forslaget lykkes da? Det vi ønsker da, for å ikke måtte forfølge deg økonomisk, jo... Hva behager? Nei, jeg blir bare helt stresset av dette her opp. Ja, ikke sant? Det jo snakk om nesten en halv million kroner dette her. Ja. Vi har diskutert dette med kunstneren selv. Det han sier at dette jo performancekunst, så når noen da rygger inn og ødelegger hans installasjon, så det eneste utvei at du blir med som en del av kunsten og rekonstruerer samme ødeleggelsen på Rådhusplassen I Oslo. Ja. Hvis du forstår hva jeg mener. Nei. Du må da komme med Audien din, og så må du to ganger daglig I en uke mens denne utstillingen foregår, rygge ned den ishaugen. Og ødelegge bilen min enda mer. Ja, men også for å slippe å betale for den snøhaugen som taksert til nesten en halv million kroner. Ja, da tror jeg må få lov til å tenke på litt hvis det greit. Det ingen betenkningstid her, for denne utstillingen jo allerede I gang. Ja, kan jeg ringe deg opp etter 5 minutter? Nei. Nei, jeg vil helst se noe skriftlig. Eller, Ja, vi må jo lage en kontrakt på det. Ja. Og du kan også ta med en veninne. Mm. For eksempel Tove. Åh! Som kontakter P4 og sånt når du rygger ned snøhaver. Nei! Åh, så grusomt. Åh, Gud, jeg synes jeg skjønner det. Oh my god. Nei, men du må ha en god dag. Kjør pent, da du. Da skal jeg. Ha det. Ha det.